Her sitter Sander Moen Foss, fortsatt Sandefjord-spiller, men allerede på plass I Lillestrøm med ny leilighet, selv om du ikke har flyttet helt inn enda, Sander. Hvordan føles det? Det føles godt. Jeg gleder meg veldig. Så handler det om å få ting på plass nå, og så vi klare. Ja, fikk litt hjelp av lagkammerat også til bæringa. Ja, da, Risan han hjelper støtt og stadig, så det setter pris på det. Fortell, fra januar så du jo da LSK-spiller etter å ha vært en del år I Sandefjord og vel I Eik Tønsberg blant annet tidligere. Hvordan blir det å flytte hit og bli en del av LSK? Jeg gleder meg kjempemasse. Det blir et steg opp for meg, og et miljøskifte som jeg trengte, så jeg gleder meg ekstremt mye. For de som ikke kjenner deg så godt, hva kan du fortelle om deg selv? Nei, jeg en rolig fyr som glad I fotball, liker å slappe av, og så har jeg en fantastisk kjæreste som jeg med støtt og stadig, så vi har det fint. Og fotballkarrieren din, hvor startet den? Den startet I en liten klubb som heter Barkåker. Så tok man et par steder til andre små klubber, så endte jeg opp I Eik Tønsberg, og så hentet Sandefjord meg derfra. Så jeg blitt der siden. Og så var du en ettertraktet mann da, allerede I sommer, da du skrev på for LSK. Hva var grunnen til at du valgte Lillestrøm? Nei, det var nok klubben, og alltid vært glad I LSK. Tro på hva som foregår. At de spiller kamper på gress, og en gressklubb, det var ekstremt viktig. Så det var nok totalpakka der som sa ja til LSK. Ja, litt artig at du sier det med gress, fordi Sandefjord også har jo spilt på naturgress, da, men legger om nå etter sesongen. Hva synes du om både det og det generelle bildet der flere og flere velger kunstgressbaner? Nei, det trist. Absolutt. Fotball best på gress. Så det utrolig trist at det sånn det har blitt, og vi må... Eller jeg synes I hvert fall at de fleste burde spille på gress. Hvis I hvert fall klubber vil bygges og gjøres større, så det gress utover I Europa, og jeg tror det viktig at man beholder flest mulig gressbaner. Du som midtstopper I tillegg, så vel akkurat det der med å kunne takle litt ordentlig, kanskje sklitakle litt ordentlig, som definitivt lettere på gress enn naturgress, ja, kanskje en viktig del av utdanningen og nettopp spille på gress. Ja, absolutt. Det ikke noe digg å gå ned på et knusktørt kunstgress og skli. Det brannsår fra topp til tå, så det bedre på en litt våt gressmåte. Ja. Alle konspirasjonsteoriene der ute om at LSK ønsker å sende Vålerenga ned og legge seg mot Sandefjord, har dere Sandefjord-spillerne pratet noe om det? Nei, eller det klart at ryktene går jo, og vi vet at både for Lillestrøm og for oss så hadde det vært gull å fått Vålerenga ned. Så nei, det blir spennende, så håper jeg at Vålerenga får rykke rett ned. Da går du glipp av det å spille derby da? Ja, det går fint, det går fint. Vi får ta det igjen om noen år. Du hadde en del alternativer da du valgte LSK. Hvor mange klubber måtte du velge mellom? Nei, det var selvfølgelig dialog med en god del klubber. Og så var det litt mer konkret fra andre. Så det var en lang periode med mye dialog og forhørte meg godt. Og brukte tid da, for å velge et riktig sted, og det føler jeg virkelig at jeg har gjort. Åråsen jo en ekte fotballstadion, litt gammelt, litt slitt, den ikke så steril som disse nye stadionene, men det ordentlig fotballkultur og bra trøkk blant supporterne der. Det å spille foran Kanarifansen, hva tenker du om akkurat det? Nei, det gleder jeg meg ekstremt til. Nå synes jeg Kanarifansen har vært gode når vi har spilt mot dem, og det har gjort det vanskeligere for Sandefjord når jeg har spilt for dem. Så jeg håper at jeg får motsatt effekt når jeg kommer til Lillestrøm og kommer til å bli heiet opp fra Kanari. Mm. Vi har med en liten julegave til deg. Du skal slippe å posere I Lillestrøm-drakt, for du jo ikke Lillestrøm-spiller før I januar. Nei. Men du kan få et skjerf som du kan på veggen. Nice, nice. En lue hvis du fryser. Ok. Og så har du litt lumper og julelefser fra Ola Lumpa. Kjør, kjør. Og så gleder vi til å se deg I gult og svart I januar. Absolutt. Vi tror dette blir veldig bra. Nydelig. Velkommen. Thank you, thank you.